Hei! Jeg har sagt før at jeg er veldig opptatt av musikk, og hvordan vi lærer språk hvis vi synger på det språket som vi skal lære. Vi har mange sanger for barn på norsk, og vi har også noe som heter godnattasanger. Godnattasanger er sanger vi synger før barn skal sove. Så det er ofte sånn at vi leser en historie for dem på senga, og etterpå synger vi godnattasang. Og da er det en rolig sang som får barna litt trøtte, slik at de sovner etterpå. Jeg skal synge en sang for dere nå, som jeg synes er veldig fin. Det er en sang som min mamma alltid sang for meg før jeg skulle sove. Og den heter Trollmor. Troll, hvis du ikke vet det, så er troll en type fantasifigur som vi finner i norske eventyr og historier. Jeg har bare et bilde her av et troll, kan du se det? Dette er eksempel på et troll. Og de har hale, ser du det? Bak har de en hale. De har ofte store øyne, stor munn. Ja, det er et slags monster. Men det som er med troll er at de er litt dumme. Så i eventyrene så er det ofte eksempler på at troll er store, sterke, men ikke så intelligente. Sangen som jeg nå skal synge heter Trollmor, og da er det en trollmor, trollmamma, som har 11 små troll. Så når hun skal få barna til å sove, så tar hun halen. Hale, men nede. Halen til trollet, akkurat som en hund eller katt har en hale. Så tar hun halen og binder alle trollene sammen, slik at hun har kontroll på dem. Den går sånn som dette her. Når trollmor har lagt sine 11 små troll, og bunnet dem fast i svansen. Da synger hun sakte for 11 små troll, de vakreste ord hun kjenner. O-ai-ai-ai-ja-buff, o-ai-ai-ai-ja-buff. O-ai-ai-ai-ja-buff, buff. O-ai-ai-ai-ja-buff. Så hvis du har barn, kan du prøve å synge denne sangen for barna dine. Jeg tar den en gang til. Når trollmor har lagt sine 11 små troll, og bunnet dem fast i svansen. Da synger hun sakte for 11 små troll, de vakreste ord hun kjenner. O-ai-ai-ai-ja-buff, o-ai-ai-ai-ja-buff. O-ai-ai-ai-ja-buff, buff. O-ai-ai-ai-ja-buff, buff.